ta en liten karriereprat. For det mange ikke vet at før du ble programleder i Norske Talenter, så var du en deltaker. Det stemmer. Ja. Og vi kom faktisk til finalen. Men hva var det du gjorde for noe? Ja, applaus! Hva var det du gjorde for noe? Jeg beatboxet sammen med gruppen min, Absence og Blip. Ja, og da skal vi se hvordan det så ut. Stop! Get funky! Imponerende. Jeg lurte på, det blitt sånn nå etterpå at alle som møter deg vil høre deg beatboxe sånn hele tiden? Ja, det blir jo en del som ganske mye, altså, faktisk. Det mye sånn, kom og ta bare en beatbox, kom igjen, liksom, kjør på. Ok. Det ganske mye av det. Ja, jeg skjønner. Du er da broren til Stian. Ja, Sigmund Blip. Storbror. Ja, velkommen til deg også. Ja. Det sånn at du også driver med beatboxing? Absolutt. Altså, jeg driver mye med beatboxing, egentlig hele, men nå har jeg akkurat nå så en liten pause for tvillinger og sånn. Så, men ellers det jævlig mye beatboxing, og jeg tør faktisk påstå at Stian har hatt med seg inspirasjonskilde og forbilde gjennom hele tiden. Hvis du for eksempel kan ta en beat. Ja, gjør det. Yeah! Det jævlig bra, sant? Ja, alt det har han jo lært av meg, sant? Ok. Kan du demonstrere? Nei, jeg har ikke... Bare vann opp. Ja, ok. Men Stian, hvor lenge har du holdt på med for å bli såpass god som det er? Jeg har holdt på i cirka 6 år. Nei, nærmere 10 år. Altså. Du må holde på 10 år hvis du skal bli sånn ordentlig proff. 10 år? Om, ja, for jeg vet ikke om du merker det, men sant, min teknikk og Stian til sin teknikk, så når du hører vi beatboxer, sant, så hører jeg at jeg knepper høyere. Sant? Så ta en beat, kjør på. Oh, shit! Wow! Ja, ja, du merker at bassen er slapp. Sånn? Du merker at den er slapp. Sånn, hvis du tenker anspennhet, så er det jo Stian, når han har en sånn greie med beatboxing, så merker du at han blir veldig anspent, sant? Og det er jo det farsen sier hele tiden, sant? Han sier det hele tiden, han ringer til meg, bare, faen, skjer med Stian, og det er han blippen junior, han bare, herregud, han bare har en sånn greie i trynet, og slapper av, mann, sant? Se på trynet hans når han beatboxer, se nå. Skal jeg ta favoritten for? Ja, ta for. Ja. To be everything you want. Hey girl, let me talk to you. If I was your... Men du merker det, sant? Du slapper ikke av. Du kommer for at han kan ringe meg helt. Hva skjer med junior-blippen? Han bare, sånn, du må gjøre sånn. Bring them what you want. Hvis du beatboxer mens null stress. Jeg kan ta det. Null stress. Ok, da takk for oss. Tusen takk til Stian, og ikke minst Sigmund Klipp. Takk for oss.